Thomas Karlsen, du har vært ute og kjørt med en Alm Vinga. Alm Vinga, ja. Var det tredje gangen du har vært her med, og hva synes du? Er det blitt noen framgang, eller er det stedet hvil? Ja, vel, sånn framgang har det faktisk blitt, så det, ja. det er ikke verst det. Ha litt spesielle gangen med det, da. Ja, så du prøver litt tyngre bak sko, heten er litt flamsko fremme, så skal det nok løse seg der. Ja, så det er bare å trene på? Ja, det er bare å trene på. Ja, ja, ja. Men fort kjørte dere sånn innimellom, da? Jeg var fortest, var vel 35, da. Ja, da er det på gang, da, er ikke det? Det er på gang. Ja, ja. Hør med eieren, da. Hva synes du? Synes du hesten så fin ut? Innimellom. Men du må ikke gi deg med nære her, du må trene på. Ja, men nå er det kjekk seier da, så det er jo helst. Ja, men det er du som skal trene nå, hørte jeg. Ja, planen er at jeg skal ha noen måneder på Jørpeland, og så skal hun vel tilbake til Ovi. Ja, kjøre på sånn sterk og god når hun bor i forreien da, vet du. Ja, satsa på det. Ja, så blir det start før jul. Ja, flott. Ja, lykke til. Frank Våland, ja, du har med deg to hester. Her har du en kalvblås. Hva heter den her, og hvor gammel er den? Dette er Erna T. Du er 3 år. Ja, den trava fint. Ja, og galopperet, men hun vekker en stund etter en skade og tråkket seg, sånn at hun satt i gang igjen. Så du har litt dårlig trening akkurat nå, da? Ja, det er ikke helt topptrett akkurat nå. Men det var veldig fin trav, ja. Når det er innimellom, så trava fint. Ja, det er bare å finne litt rytmen i at du får legge seg skikkelig til, så du får det siste av ferten her. Ja, så det er bare å få lagt mer arbeid, så går denne herre. Sats på det. 4-åring, så er du klar. Ja, du er klar. Det er det, faktisk. Da har vi en annen her, en stor varmblås. Hva er det for noe? Dette er Maxi Lady, hittet til Telek. Ja, hva kan du si om den? En 6 år gammel hopper som ikke har fått prøvd seg grunnen før. Nei. Så nå skal vi gi en sjans. Ja, men så så vi hva. Veldig fine trening, ja. Ja. Vi har god tro på at vi skal komme i gang med den nå utover. Det er en stor, flott hest, da. Ja, da, jeg synes det blir veldig fin. Rettstilt og fin. Ja. Ja, det blir spennende for de begge to. Den får lykke til. Du har med deg en flott kalvblåshest. Hva heter den for det første? Den heter Krudemaren. Ja, og den er 5 år gammel etter Ulmaren og Norsk Bjerkel. Ja, så denne har bra slag i seg da. Har en bror som har gått fælt, er det ikke det? Jo, det stemmer det. Ja. Hva er grunnen til at du ikke har fått starte henne? Du har ikke vært trent da. Nå, nei. Som 2-åring og 3-åring. Lite trening. Men nå så det jo veldig fin ut da. Ja da, men det har jo fått et godt halvår med skikkelig trening. Så. Ja, så der blir det start. Ja, vi håper det. Ja, det var kjempeflott hest. Du slapp ikke til mer enn det måtte en dag da. Nei, jeg satt bare rolig og kjørte sammen med de andre. Igjen, ja. Ja, det var fin hest. Så får lykke til videre med den. Takk. La Bella starte, hun har blitt 7 år. Ja. Ja. Hva synes du som eier da, når du så i banen nå? Jo, i dag var jeg fornøyd, for i dag fikk de øve på volting og springe sammen, og det er det vi mangler. Jeg tror nok at nå skal du kjøre hurtig med oss, at de må gå litt sammen med andre. Ja. Skjerpe seg litt mer i høyet. Ja, og spesielt å lære av volta, for der har hun hatt et problem. Hun var vond å snu og svinge med og sånt. Det var ikke noe problem nå. Nei, for nå hadde hun en som fulgte med. Ja, ja. Ja, Tore, du fikk lov til å kjøre hesten. Du har kjørt deg noen ganger før, da. Ja, jeg husker første gangen var her. Det var tidlig vår. Da gikk det vel kanskje 30. Ja, vi kjørte vel 32-33. Ja, nå gikk det mye fortere nå, da. Ja, kjørte 20-20, så det med 25-20 siste 1000, da. Ja, men det er på gang, da. Hjelper det da, gjør ikke det? Ja, da. Men på oppløpet så synes jeg tok det skikkelig, da. Ja, det hjelper veldig når du er hjemme igjen. Ja, ja, så du må prøve å kjøre det sammen med flere. Ja, ja. Ja. Tror jeg godt av det. Du tror det er håp? Ja, det tror jeg. Ja, det er bra. Håp er det der, Sandi. Håper du skal være i startklar i det året, det tror jeg ikke er mulig. Nei, nei, det høres bra ut. Nei, derfor ønsker du lykke til videre. Takk for det. Dark Side of the Moon, vi får høre med eieren først da. Denne hesten er blitt? 5 år. 5 år, ja. Hvorfor har han ikke vært til starten da? Vi har hatt noen store vekstperioder, lange vekstperioder, som har gjort det. Så du har brukt litt tid på? Ja. Ja, det er en fordel, er ikke det? Men nå så han jo veldig fin ut, tror han ikke det? Jo, nå fikk du stå og se på siden av. Ja. Satt vi bare og kjørte sammen med de andre, lett og fint. Ja. Så her med kusken da, hva synes du? Var hesten grei, eller? Ja, virker veldig fin i dag. Og... stabil og fin? Ja. Og ville mer enn det du kjørte, gjorde du ikke det? Ja, og svære godt opp når de kommer bakfra der også. Ja. Det virker veldig greit. Er det bare å kjøre prøveløp, er ikke det? Ja. Så være deg klar om når det kommer noen fine løp. Få noen lette fine løp først, er ikke det en fordel? Jo, det er en fordel det. Ja da. Trenger litt rutin. Men det var litt guts jeg ville fremover, denne her. Ja. Så det er ikke noe å sitte og mase på. Nei, av og til vil du litt nøye. Ja, ja. Fint å få kjørt sånn fint løp i dag da. Sånn, ja. Sånn at du ikke behøvde anstrenge seg mer enn en måte. Det er godt å lære deg litt. Ja, ja.
Ja, ja, da får du bare melde inn, og så kjøre prøveløp, og så finne et fint løp til den, så du kan vinne lett første gangen. Lykke til, i hvert fall.